Nå skal jeg vise dere en film for å vise hva vi jegere og bønder kan gjøre for å unngå at rådyrkalver blir slått ihjel i førsteslåtten. Mai og juni, det er tida hvor de fleste rådyra får kalvene sine, og det sammenfaller også dessverre ofte med førsteslåtten. Disse rådyrgeitene, de har jo en tendens til å legge kalvene sine ute i gressenger, og de første leveukene så har disse kalvene en veldig sterk trykkerefleks. Det vil si at de ligger helt rolig og trykker for å unngå farer som rev og lignende. Men når vi bønna kommer med moderne slåmaskiner, så er den trykkerefleksen dårlig nytt, for da ligger de og trykker, og så blir de slått ihjel av slåmaskinen. Men det er noen enkle grep vi jegere og bønder kan gjøre. En av dem, det er å gå over gressengene kvelden før og på morgenen før bøndene skal slå. Gjerne gå med hund for å legge igjen lukt og for å få geita til å tro at det er litt utrygt ute i enga, og ta med seg kalven derfra da i løpet av natta eller før det blir slått. Det er ikke poenget å finne selve kalvene med hund, for det er nesten umulig. Disse kalvene, de ligger jo som sagt og trykker, og de lukter veldig lite. Men poenget med å gå over gressjordene, det er altså for å gjøre enga utrygg, for å få geita til å tro det, da, sånn at hun kommer tilbake og tar med seg kalvene vekk før gresset blir slått. En annen ting som kan gjøres, det er å sette opp stauer eller kjepper med plastposer eller sekker eller en t-skjorte med menneskelukt for eksempel. Gjøre det 1 til 2 dager før enga blir slått. Det er også for å gjøre enga utrygg for geita, da, at hun skal tro at det er utrygt, og så ta med seg kalvene sine derfra. Men dette må ikke gjøres for lang tid i forveien. Det er ikke noe poeng å sette ut sånn stauer en uke i forveien, for det vil føre til at rådyra blir vant til det. Så sett ut en dag eller to føre, og gjerne i kombinasjon med å gå over jordene med hunden, da. Og så er det en annen ting som funker veldig bra hvis man har bakmontert slåmaskin på traktoren. Og det er å henge en planke ifra lesseapparatet med kjettinger som subber i gresset, og vil da gå og føre slåmaskinen og subbe, og forhåpentligvis dra over ryggen på kalvene som ligger i gresset, og på den måten så spretter de opp og løper av gårde. Se på det her. Vi skal klare å skremme opp de rådyrkjeene som ligger og trøkker ned i grasset. De er ikke lette å se når du kommer med slåmaskina, så for å unngå å ta dem, så monterer vi denne planken på lesseapparatet, og her har vi puttet på en hurtigkobling, så den er veldig lett å ta av og på. Og så har vi disse kjettingene som vi legger da sunt ned i grasset, så når de treffer kjeet, så vil det sprette opp sånn at vi kan se det i det høye grasset. Det er veldig viktig at kjettingene ikke har for stor avstand mellom seg, sånn at du klarer å treffe kjea. Og så er det også viktig at kjettinga er tung nok, sånn at den ikke blir liggende oppå grasset, men at den faktisk trer gjennom og vi treffer da. Før vi begynte å bruke denne planka, så slo vi her den 3-4 rådyr gjennomsnittlig i året. De 3 siste årene har vi brukt den her og kun slått ihjel 1. Jeg har kjøpt i går, så spratt det opp 3 rådyrkillinger på grunn av kjettingen.